konfrontert med spørsmål, og spørsmålet bare, vi er folk som mener at rasister og fascister er ikke interessert i dialog, de er interessert i å bli hørt. Og hvis du da slipper dem inn, så blir de hørt, og så gir de faen i debatten, og så stikker de etterpå. Utenfra så sier jeg dette ikke som politisk erfaring, men fordi jeg har vært i mange slåsskamper i mitt liv. Og dere får juling, og dere ser det ikke. Og det er trist å se på. Fordi Lurås og Co og Hege Storhavn, de lurer dere, de bøffer dere, og tar dere, og de benytter dere. Og jeg er sikker på at dere har en strategi, som det har vært snakk om her. Det ligger en strategi til bånd som dere bestemmer. Vi skal intervjue høyrepopulister, og vi skal ta dem pent, for dere tar dem veldig pent. Det er veldig sjeldent det er kritisk, men det skjønner jeg, fordi dere vil gjerne ha dem tilbake igjen. Og hvis dere er for tøffe med dem, så får dere ikke det. Men det er en litt ond sirkel i det også. Så jeg føler at det er noe dere kan gjøre der, sånn at dere burde i hvert fall ta denne kritikken alvorlig, for den kommer fra folk som er glad i denne avisa og mener at det er viktig. Og for å avslutte med, når du sier, hvis vi skal ha en bred antirasistisk bevegelse her i landet, så må vi, jeg husker ikke akkurat hva du sa, men sånn som jeg føler det nå etter å ha jobbet usett vanlig mye med antirasisme det siste året, uten at det er så veldig mye, men det er mer enn vanlig for meg, så opplever jeg at det finnes en veldig sterk antirasistisk bevegelse i Norge, men Klassekampen er ikke en del av den. Tusen takk for deltakelse. Jeg setter veldig stor pris på det. Jeg er da en av de som står bak Ways of Seeing, den forestillingen som går på Black Box nå. Og har også jobbet da i noen år faktisk med disse problemstillingene. Og jeg er vel også litt sånn bekymret, kanskje spesielt for da nåtidstroppende redaktører i Klassekampens mangel på bekymring. Fordi det som er min erfaring etter nå å ha tilbrakt veldig mye tid med å snakke med folk og jobbe sammen med folk som har en eller annen type muslimsk bakgrunn og står i dette her på en helt annen måte enn vi gjør. Fordi i dag så var det to av våre aktører, begge med muslimsk bakgrunn, kvinner, på Oslo politikammer og måtte melde fra om trusler. Og vi står selvfølgelig som enhver som går ut i dette her i en eller annen type storm nå, som for meg igjen, ikke sant, jeg kjenner meg igjen i Sindre, jeg har også fått trusler, men for disse kvinnene så har dette en helt annen type alvorlighetsgrad. Men likevel, på tross av det, så det de uttrykker, som i likhet med mange andre som jeg snakker med lik bakgrunn, er jo at frustrasjonen, smertepunktet, ligger jo ikke overfor det Hege Storhaug sier, Lurås sier, til og med den sittende regjeringen, det går på venstresidens svik i forhold til disse spørsmålene. Og ikke minst Klassekampen. Og nå skal vi ikke begynne å dele detaljer frem og tilbake og sånn, men jeg tror at det er en veldig gjengs opplevelse, rett og slett, at her det store problemet er ikke det som har vokst frem som den nye fascismen, må man kunne kalle det. Det er den manglende interessen, rett og slett. Eller villigheten til å sette seg selv i senter av disse problemene, og ta det alvorlig og bekymre seg i veldig mye større grad enn det jeg opplever at dere gjør, for den utviklingen. Og mitt spørsmål er ikke, jeg har ikke noe svar, jeg forventer heller ingen svar, men jeg lurer på om dere reflekterer, og om dere vet at veldig mange opplever det sånn. Og om man har noen tanker om hvorfor det ser ut på den måten, da, at folk kan oppleve det slik. Rasisme, mener du? Eller? Nei, at det er venstresidens mangel på engasjement, interesse og behov for å engasjere seg i dette her, inklusive Klassekampen, som er det store smertepunktet. Ikke den høyresiden, den bevegelsen. Samle opp alle spørsmål, så kan dere få en avsluttende kommentar, så vi begynner vel å gå tom for tid. Hei. Jeg vil gjerne stille spørsmål om retorikk, og hvordan retorikken vår på venstre siden er adoptert fra ytre høyre. Hva synes dere om at folk fra venstre siden, som
bruker den samme retorikken til ytre høyre. Eksempel, begrep som kronisk norsk. Klassekampen hadde jo brukt det begrepet i portrettet til Kamsi. Kronisk nok. Hæ? Kronisk nok, var det det stod. Åja, ok. Ordspill, ja. Ordspill. Men det, ja, ja. Eller når folk, eller den historien om somalere som skulle ha brukt 59.000 på iPhone. Hvorfor går flere og flere med på retorikken til ytre høyre? Hei. Jeg heter Sibax, og jeg har opplevd rasisme, så jeg tenkte jeg skulle dele min erfaring med det. Så jeg opplevde det i tre forskjellige land, i Algeri, hvor jeg ble født, i Frankrike, hvor jeg vokste opp, og her i Norge. Og den var litt forskjellig i Algeri, den var veldig, veldig sterk, veldig hardt. I Frankrike det var litt mer nyansert, og her det var litt mer middelt, litt mer sånn soft og sånt. Og det var forskjellige grunner, jeg kan nevne noen. I Algeri det var fordi jeg var ikke araber, som den Algeri var en arabisk land, så jeg var fra berber folk der borte, så det var tøff. I Frankrike det var fordi det var en kolonihistori, så sant, utlandinger de kommer fra Algeri, det var sant. Og her i Norge det var litt mer sånn, man vet ikke helt, ok, og han muslim og han utlandinger, så det var litt mer middelt. Men noe som var konstant i disse tre forskjellige erfaringer, det var det rasisme jeg opplevde fra muslimene. Den var faktisk det samme. Det, jeg tror jeg ikke, jeg er ateist, jeg tror ikke på Gud. Og da var det akkurat det samme, både i Algeri. Hvordan kan du være muslim, hvordan kan du være ikke det? Så, i Frankrike omtrent det samme fra muslimene. Hver gang det er en høytid, så kan du ikke gå ut og drikke en kaffe, spise en sandwich og sånt. Og i Norge det er det samme. Akkurat det samme. Så jeg mener ikke så mye om det, det er bare min erfaring. Jeg skulle dele det med dere. Kanskje det er noe å tenke på. Og jeg har et spørsmål. Det er, kan man være antirasist i dag? Og samtidig religionskritisk, er det mulig, fordi det ser ut som det er iPhone, det er noe. Takk for det. Hallo, hallo. Jeg er litt syk, så jeg har litt ondt i halsen, men jeg tenkte det skulle komme et spørsmål for det. Jeg heter Jon Makleik, og er fra Sosialistisk Ungdom, og sitter her som antirasistisk leder, fordi at vi ser liksom at ungdomsengasjementet rundt rasisme, det har blitt veldig stort, og det er liksom første gang vi har jobbet med antirasisme da, i Sosialistisk Ungdom på et høyt nivå, og vi ser også i EDU at den bevegelse som gjør at antirasisme blir satt mer på dagsorden hos venstresiden, og det tror vi er veldig godt, fordi at det er en veldig stor bevegelse som må kjempes. Men det jeg tenkte å lure på, det er fordi jeg er litt sånn, litt usikker på hva som på en måte er løsningen, men vi må jo på en måte prøve å komme frem til noe også. Så jeg lurte litt på, fordi jeg er ikke helt sikker på på en måte, no platforming er den riktige løsningen, eller om man skal på en måte, om det er noe som er interessant i høyresidens, liksom, altså om det er noe interessant å få ut av den informasjonen man får fra det jeg setter andre ting. Og da lurte jeg på liksom, altså noen ting man kan prøve å være litt bevisst på da, når man publiserer artikler om rasisme, og kanskje et lite tips til Klassekampen om at man kanskje kan la være og kanskje poste store bilder av for eksempel Sylvie Listhaug med en gang hun er vise og sier noe kontroversielt. Og at man kanskje kan la være å sitere hun på masse forskjellige ting, og kanskje på en måte prøve å sette premissene sine litt selv for hva det er man ønsker å skrive om. Fordi at hvis man på en måte skal ha en sånn rolle som en antirasistisk avis, så må man kanskje også prøve å finne metoder og bevisstgjørelse rundt det. Så jeg lurte liksom på om hva dere tenker om, for eksempel å kanskje ikke gi så stor plass både i bildebruken, og kanskje at man, når man først har skrevet om kontroversielle meninger som,
som noen har sagt at man kanskje ikke trenger å skrive en artikkel til om det i ettertid. For da får man kanskje en bedre debatt om no-platforming og hvilke meninger som greit og ikke. Og den debatten der tror jeg på en måte er mye mer interessant enn å debattere det på høyresidens premisser. Da er det bare for panelet å gyve løs i en siste kommentar. Kan jeg bare si til han som stilte det kritiske spørsmålet om det er mulig å være antirasist og samtidig religionskritisk, til det er det ganske kort og enkelt å si, og det er det absolutt. Og det tror jeg du også du vil finne i det som finnes av den antirasistiske bevegelsen i Norge, at det er absolutt rom for det. Og bare for å ha sagt det også, sånt, i det jeg skriver selv, samtidig, for her er det fullt mulig å holde to tanker i hodet samtidig. Det finnes islamfortolkninger som jeg stiller meg svært kritisk til. I norsk kontekst, ikke minst salafisme. Og det har vært klar og tydelig på hele tiden. Så absolutt ja. Hufta. Hvor skal jeg begynne? Du skulle sitte i panelet her egentlig, det er sånn at vi kunne liksom starta dette her litt tidligere. For nå følte jeg at liksom, jeg fikk en sånn her mild samtale her, og så kommer liksom beskyldninger om venstresidens svik og klassekampen som ikke er en del av den antirasistiske bevegelsen, helt sånn i bakspeilet her til slutt. Så jeg vet egentlig rett og slett ikke helt hvordan jeg skal svare, for du vil jo egentlig ha en eller annen sånn svar fra meg om jeg ser menneskene i vårt samfunn personlig, men er det egentlig det du vil ha svar på? Fordi jeg vil ikke ha svar, jeg sier at det kan det. Ja. Nei, men poenget er det at det er på en måte en ting er jo, jeg kan jo gi deg på en måte et personlig svar her og nå, men egentlig så vil du jo, nei, på spørsmålet om det var Pia Maria Roll bak deg som spurte om tar du bekymringene på alvor fra folk som vokser opp i Norge med muslims bakgrunn for eksempel, antar jeg. Eller mente du egentlig fra antirasistene, den antirasistiske bevegelsen på en måte? Men poenget er bare, mitt poeng er bare at hva gir det oss her og nå annet enn en liksom personlig lettelse? Hva nå enn jeg skal si til deg, altså er det min personlige mening om noe du vil ha, eller vil du ha noe ut av avisa? Og da tenker jeg at det må jo være det siste som er målet. At vi skal styre den skuta og, det, og få den til å være en levende god avis med disse debattene og andre, liksom. Sånn at da er det jo ikke hva jeg personlig skulle stå for, eller noe som står i sentrum akkurat for den debatten. Det er jo hvordan den avisa skal syde og leve, som må være målet. Og det sånn at det er en eller annen avstand der som jeg ikke helt vet hvordan jeg skal svare på, fordi at jeg ikke er helt sikker på hva du etterspør. Men jeg vil tenke at det viktigste må jo være for den breie venstre siden i Norge, det er jo hvordan den avisa skal kunne for eksempel ha inn alle disse stemmene som er her, og andre også. Men at det skal være på en måte en blanding av et verktøy og et sted å diskutere disse tingene, og også et sted hvor vi på en måte klarer å plukke opp de viktigste trendene, da, de viktigste temaene, de viktigste tingene som står på spill i samfunnet. Og der, jeg bare tenkte på der, var det Møllersen som hadde den der fire ganger så mye som noen andre, hadde skrevet om disse høyre radikale et eller annet. For hva er det riktige tallet? Kanskje var det 8 ganger så mye som hadde vært det riktige hvis målet var å vise frem og avsløre eller konfrontere eller et eller annet. Eller er det 2? Altså, vi sitter jo ikke på løsningen her på, er det mengde? Er det sånn at hvis vi ikke hadde skrevet om det i det hele tatt, så hadde ikke disse vokst? Det er ikke liksom akkurat blant våre kjernetropper at denne veksten nødvendigvis er sterkest. Men kanskje er det også der, og det bekymrer meg, og da må vi se liksom, hvorfor er det for eksempel denne her offermentaliteten da, som ligger, martyrmentaliteten i en del av disse som skriver på disse nettstidene, ikke sant? De mener liksom de ikke får noe i den mainstream. Det er jo 2 ting de vokser på. Det ene er jo rasisme, og det andre er liksom ideen om at de holdes utenfor. Denne her mainstream-media-ideen er jo en av de største vekstgrunnene til disse, og så kommer på en måte nesten muslimhatet opp på det igjen.
Og da Resett vokste var jo når de avslørte denne denne Trine Skei Grande-skandalen, ikke sant? Og poenget da var jo ikke egentlig bare en gang det som hadde skjedd. Poenget var alle i medieliten vet om det, og de tør ikke å skrive om det. Da fikk de 100.000 lesere hver dag, ikke sant? Så derfor mener jeg at det er mange ting i dette som kan være interessant å se på. Jeg liksom lurer på hvor, hvem kommer dit da? Disse, jeg skal kalle det konspirasjonsteorier, den følelsen av å være helt utenfor liksom, mediebildet, at det ikke tas opp det du snakker om eller noe sånt nå. Men, men det er mange ting ved det. Så sånn jeg mener at det er en del av disse tingene som er sånn, ok, dette er primærstedet hvor rasisme vokser, hvor de skaper egne måter å snakke på, egne fiendebilder. Det har jo du vært utsatt for, Maja, liksom, at du blir en sånn, noen blir sånn her, du er fiendebildet, ikke sant? Da er det personen greier på dem hele tiden, sånn nå. Men en av drivkraftene er jo det her, vi ser noe ingen andre tør å snakke, alle ser noe, men ingen tør å snakke om det. Offentligheten har det her lokket på da, ikke sant? Kan du ikke bare si at du hørte oss og ja, ja. Bekymrer deg? Det hadde vært veldig fint. Vi ventet ikke noe svar, men hadde du sagt det hadde vært fantastisk. Men det har du på en måte sagt alt mulig annet enn akkurat det. Ja, men ikke sant? Det er jo bare for, du går vel ikke inn i alle samtaler og tenker sånn, jeg skal be om noe, skal jeg få det sånn? Det er jo en debatt her hvor vi liksom snakker litt rundt hvordan ja, du, vi skal gjøre. Jeg skjønner ikke hva du, jeg skjønner ikke hvordan, jeg skjønner ikke, jeg skjønner ikke. Altså, det vil si, vi prøver bare å hevde noe som vi gjerne vil at dere skal ta det med dere og tenke på det. Er det ja da, men hvis jeg kan si det sånn, bare for å trekke meg et skritt tilbake, så må jeg si det at er det noe jeg har vært interessert, altså det har vært veldig, det har vært nyttig for meg å høre de ulike på en måte perspektivene som har kommet fram egentlig da de siste 3-4 månedene, og tro meg, vi har sittet og lest og jeg følger med på det, jeg prøver å forstå liksom de ulike posisjonene, og det er en del ulike posisjoner også. Alle snakker absolutt ikke fra samme sted, og alle vil heller ikke ha liksom samme type løsning i avisa. Og det som kanskje har vært liksom det kjipeste på en måte å høre om er, det vil jeg kanskje ikke si er liksom akkurat stemmene nødvendigvis alltid fra den antirasistiske bevegelsen, men det er de som er unge muslimer i dag, som vokser opp og har fått høre på en måte bare de negative sidene av sine egne liksom grupper og klær og alt mulig hele tiden liksom. Så det har kanskje vært det som har vært nyttigst i offentligheten, sånn sett. Vi gjør jo masse journalistikk på det. Ja, vi gjør jo det hele tiden. Ja. Ja, takk Sverre for at du fikk meg litt tilbake på sporet. Jeg føler jeg slapp den samtalen her, fordi at det hørtes ut som det endte med enighet, men det gjorde det egentlig ikke. Fordi hvis jeg hadde ment at balansen og måten man dekker på var god nok, så hadde jeg ikke giddet å sitte her i dag og diskutere det. Og når man snakker om at man ikke, det her hadde jeg egentlig ikke lyst til å nevne, for jeg tenkte at vi skulle slippe det, men når man snakker om at man ikke vil lage lista over folk som aldri får skrive eller utdefinere noen, så glemmer man at Klassekampen ved Bjørgulf Blåen faktisk har no plattforma. Truls Li, ny tid på grunn av konspirasjonsteorier, som på ingen måte er verre enn konspirasjonsteoriene hos for eksempel Hege Storhaug om 70 000 muslimer i Europa i en hær som skal komme når som helst og ta oss. Og jeg nevner også at denne distribusjonsavtalen med ny tid kom, at de sa opp avtalen, det kom fordi Klassekampen sine lesere ble så sinte på grunn av konspirasjonsteorien, at da sa de opp denne avtalen. Og når vi da blir møtt med at vi er så oppildne, vi føler så eierskap og sånn, motsatt resultat kom etter denne diskusjonen. Ja, vi har en diskusjon som har vært relativt grei, selv om egentlig ikke så mye konkret har blitt innrømmet, sånn som Sverre her påpeker. Men hvorfor er Klassekampen så villig til å kaste ut sine egne ekstremister, kaller de det, på venstresiden, og ikke til å ta et oppgjør med, eller å ta noen som helst form for grunnleggende selvkritikk. Nå snakker jeg om den grunnleggende selvkritikken når det kommer til det høyreekstreme. Er de høyreekstreme så mye viktigere enn de her på venstre sida, at man bare må la dem få holde på? Er det det? Jeg ser ikke noe annet svar enn det.
trengende å si noe. Det er bare en misoppfatning akkurat det, fordi Truls Lie er på ingen måte no platforma I Klassekampen. Bjørgulf kan godt si noe mer om at han at bilaget 9-10 ikke med lenger, men Truls Lie har vært intervjuet I ettertid, og han har ikke noen opplevelse av å være no platforma. Han absolutt ikke no platforma. Han har skrevet innlegg og velkommen til å være I spaltene våre. Men det finnes en grense for hva man kan si. Det finnes en grense for hva som man har som I. Vi har jo ikke resett som istikk I aviser heller. Nei, men det finnes en grense for hva man kan si, og det har dere en makt å definere, og da hører dere også på leserne deres I enkelte tilfeller. Det finnes masse grenser for hva man kan si, men jeg skal ikke ha en person som sånn der, her har vi gjort noen avtaler med at det ikke skal komme et eller annet sånt nå, men at folk skal ikke komme og si hva som helst I våre spalter, det jo veldig opplagt. Det der synes jeg veldig usaklig, Nora, det med en ny tid. Altså, det helt riktig som Mari sier, han ikke no platform, altså noen som helst måte. Og vi kan godt ha konspirasjonsteori for så vidt også på trykk I avisa vi. Men poenget som gjorde at vi tok den beslutningen, det at du har dobbelt redaktøransvar, og når han signaliserer at de skal fortsette å kjøre det som hovedsak I avisa, så blir det spørsmål om dobbelt redaktørskap, og da må vi som redaktører, jeg da, velge, skal jeg drive og overstyr, altså for jeg overredaktør da, I forhold til han, ikke sant? Skal jeg drive og overstyr han og gå I, ja, hva gjør du nå? Nei, og nå må jeg se på hva du kommer på trykk og sånn. Det ønsket vi ikke å gjøre, og konklusjonen ble da at det ikke skulle være bilag hos oss. Men til den andre diskusjonen, altså jeg uenig med deg, Sverre, når du sier at vi soft på høyreradikalisme. Jeg ikke enig I det. Det din personlige mening, og jeg mener at poenget her nå, at vi uenige om det. Jeg mener at hele den avisas ressurser handler om å isolere høyreradikalismen og hindre at rasismen skal få bred oppslutning I Norge. Det det den lufta vi lever av, det det som vi diskuterer kontinuerlig, og det det vi ser som vår hovedoppgave. Åse forteller at hun dekker også veldig mye av den konkrete rasismen og ute blant folk. Kanskje det den avisa I Norge som mest ute blant minoriteter og tar opp deres spørsmål, deres problemer og alt rundt det. Jeg tror ikke det noen annen avis I Norge som det. Men når jeg sier at vi ikke soft på høyreradikalisme, så det fordi jeg mener at det jo ikke om å gjøre for oss at vi skal være hardest mulig, at vi skal være tøffest mulig. Vårt poeng, det som vår diskusjon, det hvordan kan vi mest effektivt bygge en bred bevegelse og hindre at nazismen blir stor. For vi kan godt kassere en masse seire, som det har vært snakket om her, at vi har jo endt opp I dårlige strategier, ikke sant? Hvor vi fôrer dyret, og så blir det større og større og større. Og da kan vi selv gå hjem til oss selv. Vi har gjort alt I vår makt for å bekjempe fascismen, men så bare vokser den, og vi på en måte bidrar til det. Og det det på en måte vår jobb gjør, akkurat som på 30-tallet, så klarte vi å isolere NS. Det vår forbannede plikt I dag. Og da bryr ikke jeg meg om hvor rakrygget og tøffe vi ser ut. Det avgjørende om det fungerer, om vi virkelig klarer å stoppe fascismen og rasismen. Og jeg ikke noe tvil om at du like mye engasjert som meg I det. Men du må ikke frata det og late som at vi lager en avis hvor vi på en måte prøver å lure fram høyreradikalisme sånn at den skal vinne det norske folket og så skal vi sitte og åpne dørene for dem. Slutt med de konspirasjoner. Du Nei, men du snakker konspirasjoner. Ja, men du anklager oss for å være en møkkavis I kamp mot høyreradikalismen og softe. Jeg har ikke brukt Ja, men det du gjør. Jeg har ikke brukt ordet soft en gang. Jeg har bare sagt at vi synes dere dekker det for mye. Ja. Kan dere tenke på det? Og så sier vi er uenige om hvordan vi skal gjøre det. Ja, La oss diskutere hvordan vi skal gjøre det. Nei. Skal ikke du påstå ting om at jeg sier at det Nå klokken faktisk slagen, og vel så det. Det ikke verst å avslutte en debatt med høyere temperatur enn det den startet med. Jeg vil takke til panelet. Jeg vil takke til alle som kom, og det sikkert at vi skal... Beklager min oppfarenhet. Disse spørsmålene ikke ferdig diskutert. Takk.
resultaten etter klokka 10.